Da har jeg med meg min gode kollega Marianne Haglia, og Marianne har skrevet denne boka, Digital studieteknikk. Og Marianne, hva er digital studieteknikk? Ja, det er et godt spørsmål. For hva er egentlig digital studieteknikk? Kan vi egentlig gjøre studieteknikk digitalt? Altså, rett og slett lære digitalt? Og det kan vi ikke, for vi gjør jo alt i hodet. Egentlig så er det jo ikke så veldig mye nytt. Jeg kaller det digitalt fordi at vi har fått så mange nye digitale verktøy. Vi har også mye ny forskning som sier hvordan vi best kan lære, og derfor kaller jeg det digital studieteknikk. Ja, digital studieteknikk, jeg har laget en stor modell, men jeg deler det gjerne inn i tre. Vi har alltid, når vi skal lære noe, så har vi samlet informasjon. Vi har gjerne sittet og hørt på læreren, vi har lest i bøker, og så har vi kanskje skrevet noen tekster. Og da har vi på en måte samlet det, og så har vi delt når vi kommer til eksamen. Men det jeg har gjort nå, det er for å synliggjøre hva vi faktisk gjør, så har jeg delt det i tre, og så kaller jeg den første delen for å samle. Og i dag så samler vi på en litt annen måte. Du hører gjerne på foreleseren din på en film. Det kunne vi ikke gjøre før, da satt vi i klasserommet. I tillegg så googler vi mye mer enn det vi gjorde før, for da hadde vi ikke den muligheten. Vi kan altså samle fra hele verden. Og vi samler også fra databaser, for eksempel, så er det mange databaser, for eksempel inne på biblioteket, så finner du og får tilgang til mange databaser. Regjeringen.no er en sånn database som vi samler informasjon fra. Før så samlet vi også i vanlige ringpermer, og de var hensiktsmessige. De for så vidt da vi hadde skilleark som vi delte de. Nå i dag så bruker vi gjerne noe som heter notatverktøy, og vi deler de også i type skilleark, sånn som vi gjorde før, men vi har også muligheten til å sette stikkord, og vi har muligheten til å søke på en helt annen måte. Vi slipper å bla oss gjennom alt mulig rart. Og når vi snakker om notatverktøy, så handler det gjerne om OneNote, Microsoft sin, eller Evernote. Og der kan du samle alt på ett sted, om det så er lydfiler, film eller vanlig tekst. Å lære er nummer to i rekka. Når vi har samlet masse, så må vi gjøre et læringsarbeid. Vi skal ikke bare lære, men vi må faktisk jobbe for å lære. Og det som er nå er at vi har fått så mye ny kunnskap om hvordan vi faktisk lærer. Hjerneforskning har kommet kjempelangt, og i boka så nevner jeg en del av de nye metodene som både er funnet opp og som er bekreftet er smart. Og de nye verktøyene gjør at vi kan jobbe litt annerledes. Vi kan for eksempel ta opp forelesningene fra campus. Når foreleseren foreleser frem på tavla, så kan du sette på opptak. Det er kun til privat bruk, men du har faktisk muligheten. Og dere kan ta opp når dere sitter og diskuterer et gruppearbeid, for eksempel. Bare husk på å spørre først om det er greit. I tillegg så kan vi lage sammensatte tekster, altså tekst, lyd og bilde i sammen, og det støtter ofte vår hukommelse, det å ha disse bildene. Og det visuelle er med på å gjøre at vi husker bedre. Jeg husker når jeg gikk på læreskolen, så hadde jeg badet mitt fullt av naturfag. Jeg hadde vannets kretsløp og så videre. Det hang på veggene overalt. Så jeg selv har jo erfart at det å ha visuelle bilder, det er smart. I tillegg så er det denne søkefunksjonen, og det er vel den som er det helt geniale i det nye tekstverktøyene våre. Det er at vi kan faktisk søke, og vi kan søke på bildet, så hvis du tar mobiltelefonen din og tar bildet av en tekst og legger den inn i OneNote eller Evernote, så søker den faktisk på bildet i teksten der. Så det å finne ting er mye, mye lettere i dag. Ja, og så var det siste delen da. Da skal vi jo dele. Og tradisjonelt så deler man til en muntlig eksamen, eller så skriver man en tekst på eksamen. I dag så har vi en helt annen delingskultur. Vi har en mye større samarbeidslæring.
Altså, det sikkert mange av dere som har fått spørsmål enten I Messenger eller Facebook. Det noen som har, var det noen som var på den forelesningen? Og så deler vi villig vekk. I tillegg det mange som deler helt uoppfordret på Twitter. Har dere sett dette? Vi har jobbet sånn og sånn. Og det kjempefint, for da har vi muligheten til å lære på en helt annen måte. Så det å dele ikke nødvendigvis bare eksamen I dag. Det handler rett og slett om å hjelpe hverandre til å bli klokere. Og en god del av eksamene også endret etter at vi har fått disse digitale verktøyene. Nå I dag så det også mange steder hvor de har lagt om til at man kan levere eksamen på en annen måte enn å bare sitte I 8 timer og skrive en tekst.